Hallo, hallo alle sammen, Epic Demeter her nå, og i dag skal vi starte serien med Skyrim. Fantastisk, jeg kommer til å like dette her nå, jeg gleder meg, og jeg håper dere også liker dette her nå, og gleder dere. Fordi jeg har sett at vi har fått 15 likes på forrige video, også en del hits på den, eller sette videoer, så da tenker jeg at jeg skal fortsette, for jeg håper dere kommer til å like litt her nå, jeg skal gjøre så godt jeg kan, så da fortsetter vi i ferden vår. Jeg lurer på hva jeg egentlig gjorde sist. Veldig kort til sukkermesse, føler jeg akkurat nå. Hva var det jeg gjorde sist? Tror det var noe med en drage. Hei! Ok, gjemme. Dette var denne dragen jeg tenkte på i sted? Looks like he's gone for good this time. But I don't think we should stick around to see if he comes back. Nei, jeg tror ikke det er så veldig lurt heller. Closest town from here is Riverwood. My uncle's the blacksmith there. I'm sure he'd help you out. Sikker på det. It's probably best if we split up. Good luck. I wouldn't have made it without your help today. Ok, skal vi dele oss? Der er veien. Om jeg kanskje går dine venner. Kanskje kommer det litt fortere. Ja. Se på denne naturen, folkens. Jeg bare elsker dette spillet. Og så hører musikken. Åh, det er en fryd å sette seg ned igjen med dette spillet her, altså. Fryd forteller dere. Fryd! Hva er dette her nå? Snowberry. Jeg vet ikke hva det kan være til nytte til, men det kan de finne ut. Wow! Det var deg. Jeg kan ikke forstå hvorfor det legger. Det kan sikkert være noe galt med... Hallo? Hva du holder på med? Er det reven du prøver å ta? Hva ser så spesielt på denne reven da? Ok, samme det. Skal vi se. Det var noe fantastisk da at musa skulle henges opp. Saklig egentlig, det der skjedde en sånn legge igjen. Men i hvert fall, så fortsatte vi, hva med, ned her kanskje? Hvorfor gjorde jeg dette? Nei. Ok, forsiktig. Ok, jeg overlevde. Takket være mine gode klatreferdigheter nedover fjell. Det skal sant sies, sunnmøringer kan jo klatre ned fjell. Jeg mener Nords kan klatre ned fjell. Jeg vet ikke hvorfor jeg sammenligner det med noe annet. I hvert fall. Bare glem at jeg sa dette her nå. Ok. Hva er dette her? Det er noe veldig sånn kul ting. Dus, sammen med det i hvert fall. Under the sign of the teeth will learn all stealth kills 20% faster. Dette er noe, skulle jeg kalle det skilter da, i hvert fall denne steinen, gjør at tyver vil lære all stealth skill 20% raskere. Så, men man kan bare bruke disse science-greier en gang. Så, jeg vil si meg selv som warrior, ja. Så, hva nå? Oi, det var noe stert sol litt her nå. Det var sol midt i øynene. Mener på at jeg fikk det jeg skulle nå. Men jeg ser at det er noe oppi her nå. Lyst til egentlig å gå opp og se hva det er for noe. Skal vi gjøre det? Jeg tror det. Sånn var det løpte, ja. Ok, det var litt sånn lag. Skal du ta frem sverdet, du? Jeg har ikke gjort noe her, det. Kom an! Ok. Yes, da! Der fikk du. Takk. Den er bare sikkert god å ha. Hadde ikke noe sånn spesielt, noe bedre med da. Så da tror jeg kan bare fortsette. Når du er hit. Tror jeg vi går tilbake litt senere, kanskje. Dette er noe. Jeg lurer på hva det er for noe. Jeg har lyst til å gå opp og se. Men jeg ser ikke noen vei opp. Det tror jeg egentlig bare fortsetter denne veien. Der er han der nå. Han sa at vi skulle dele oss, men det var jo ikke... Hva kan han holde på med?
Ja, ja, samme det. Vi later oss en ditt der jeg ikke var da. Da skal vi til Roikstead, eller hva det heter. Jeg mener på at det var det. Åh, nå skal jeg prøve å være kjappere enn han. Bare vent og se. Kom an, løp. Der har vi den. Løp, jeg kommer før han. Jeg kommer før han. Hvor er han? Ja, hva var det som jeg kom før han? Hva var det jeg sa? Nei, det var ikke den jeg skulle... Riverwood, selvfølgelig. Roikstead, hvor er det? Det er sikkert langt bort der nå. Hørt om plassen, men jeg tror ikke jeg er nærheten. Hallo, lille kylling. Er ikke det fint vær? Hvor har du tenkt det? Hallo? Hva du ser på? Ja. Onkel Halvor, hallo. Hadvor, hva er du her? Er du på leave fra shores, boats? Hva skjedde til deg, boy? Shhh, onkel, please. Keep your voice down. I'm fine. But we should go inside to talk. What's going on? And who's this? He's a friend. Saved my life, in fact. Come on, I'll explain everything, but we need to go inside. Okay, okay, come inside. God. Sigrid will get you something to eat, and you can tell me all about it. A dragon! I saw a dragon! What? What is it now, mother? Oh. It was as big as the mountain and black as night. It flew right over the barrel. Dragons now, is it? Please, mother. If you keep on like this, everyone in town will think you're crazy. And I've got better things to do than listen to more of your fantasies. Oh, it's you gone. You'll see. It was a dragon. It'll kill us all and then you'll believe me. Nobody believes me, but I tell you, I saw ja, jeg vet det, jeg vet det. Did you hear? The Riverwood trader was robbed. Poor Lucan must be torn to pieces. Åh, var det stjelt der? Ok. Kanskje jeg skal ta meg en tur dit. Men kanskje jeg skal gå inn først? Kanskje? Tror det er lurt det. Sigrid, we have company. Oi, hva som skjedde der da? Bare flyger jeg helt uten videre. Ok, jeg skal ikke si det. I hvert fall ikke noe med rundt her. Ups. You two must be hungry. Sit down and I'll get you something to eat. Now then, boy. What's the big mystery? What are you doing here looking like you lost an argument with a cave bear? I don't know where to stop. You know I was assigned to General Tullius' guard. We were stopped in Helgen when we were attacked by a dragon. A dragon? That's ridiculous. You aren't drunk, are you, boy? Husband, let him tell his story. Not much more to tell. This dragon flew over and just wrecked the whole place. Mass confusion. I don't know if anyone else got out alive. I doubt I'd made it out myself if not for my friend here. I need to get back to Solitude and let them know what's happened. I thought you could help us out. Food, supplies, a place to stay. Of course. Any friend of Hadvar's is a friend of mine. Glad to help. Ja, men det er jo fint at jeg har en plass å bo. Like I said, I'm glad to help in any way I can. But I need your help. We need your help. Take gift. Jeg tar i hvert fall denne. Også litt mat. Det kan alltid være greit å ha med seg. Ja, da. Den tar jeg med den. Disse tar jeg med meg. Kan alltid være greit denne. Ja, hvorfor ikke? Også denne. Også... Jeg kan gå og selge den der. The Jarl needs to know if there's a dragon on the loose. Riverwood is defenseless. We need to get word to Jarl Balgruuf in Whiterun to send whatever soldiers he can. If you'll do that for me. Ja, men vi skal se hva jeg kan gjøre. Good day. Did you really see a dragon? What did it look like? Did it have big teeth? Skal vi se. Hallo der. Hush, John. Skal vi se hva vi har. Den kan jeg ta med. Prøv nå egentlig å ta med det meste jeg får lov til å ta med. Det var noe forferdelig da, at jeg skulle stoppe litt opp her nå. Da tar vi noen. Skal vi se, er det noe? Her er et skjold. Det er under etasje.
Ja, takk. Våpen her nå. Skal vi se. Her har vi noe. Penger. Det er sånn vi liker. Penger. Helt. Skal ha inn mest mulig. Ta med meg. Vent da. Sånn, ja. Sånn. Og så sånn. Jeg er fornøyd. Da tror jeg kan gå. Så, folkens, vi snakker senere, fordi... Snakkes, blir det riktig ordet. Senere, så til... Nei, ikke til dere da. Jeg skulle egentlig til neste gang. Jeg vet ikke hvorfor. det skulle ha gjort seg. Ok. Da snakker med en trader. Hva er det her? Riverwood Trader. Ok, jeg kan jo gå inn og høre hva det er for noe jeg vil. Kanskje... snart til level 2. I said no. No adventures, no theatrics, no thief chasing. Well, what are you going to do then, huh? Oops. Let's hear it. We are done talking about this. Oh, a customer. Nei, det gjør egentlig ingenting. Hallo. Well, I don't know what you overheard, but the Riverwood Trader is still open. Feel free to shop. Did something happen? We did have a bit of a break-in, but we still have plenty to sell. Robbers were only after one thing. An ornament, solid gold in the shape of a dragon's claw. Drageklo? I could help you get the claw back. You could? I've got some coin coming in from my last shipment. It's yours if you bring my claw back. Get those thieves, you should head to Bleak Falls Barrow, northeast of town. Oh, yeah. Yes. So now you don't have to go, do you? Oh, really? Well, I think your new helper here needs a guide. Nei da, men jeg bare går her før. Jeg orker ikke høre på krangelen, men. Så... Skal vi se. Out of my way. Ja, men vent nå da. Ta vekk din da. Ok, vent da. Der kanskje? Nei, ja. Kan godt stemme. Ok, dette her begynner å irritere meg at jeg skal stoppe litt opp enkelte ganger. Men jeg får fikse det til en annen gang. Det plager ikke meg så veldig mye akkurat nå. Men hvis jeg sånn fortsetter, så må jeg finne ut av problemet. Jeg orker ikke å føle at hun skal hjelpe meg. Jeg tror jeg vil ta cirka vei, fordi jeg ikke tar en sti. Hvorfor er jeg så trigger-happy i dag? Jeg sånn trigger-happy, ok, nå kommer det. Ok. Det var ingenting, jeg ble ikke skremt. Dere fikk ikke noe med dere. Ok. Rift den. Det er ikke dit jeg skal. Markard. Solitude. Whiterun. Windhelm. Vent litt. Whiterun. Det er veldig sikkert dit jeg skal snart. Riverwood. Jeg vet ikke hvorfor jeg har lyst til å si Isengard, men det er jo ikke det da. Iverstad. Shred. Det er ikke sånn. Helge, men det er ikke dit jeg skal, og dit vil jeg ikke. Fordi der var det en drage jeg møtte på sist. Er dette en drage? Nei, dette er ikke en drage. Han begynner å bli litt sånn paranoid. Jeg må ikke si det til noe igjen. Da er vi enige. Hjemme. Jeg tror jeg har hørt noe som ikke skal høres. Bare stå still. Sakte. Stå still. Sakte. Nei, hvorfor du må begynne å legge nå? Nei. Nei. Sakte og forsiktig. Stå still. Sakte og forsiktig. Jeg skal ta den. Ok, jeg skal ta den. Ok, sakte og forsiktig. Jeg håper ikke det er en ulv bak meg nå. Å nei! Ok, opp og stå. Der ja. Bra. Og dette skulle liksom være vanskelig. Har du noe på det forresten? Vent litt. Jeg kunne egentlig ha solgt den tingen jeg tok i sammen. Nå vet jeg om jeg husker til neste gang. Dette er sånn typisk. Jeg er altså min hukommelse, vet du. Den er jo liksom bare helt på trynet. For å si på den måten. Ok, snakk om dette legget ingen sted. Nå begynner det virkelig å irritere meg. Det var ikke et sekund, vet du.
Ska vi se. Ska vi se. Där har vi en örn och ett torn. Torn. Jag tror jag kan gå in och dit och se. Det ser väldigt förlatt ut egentligen. I hvert fall det jeg ser fra her. Det beste er jo egentlig å gå bort og kike. Vent litt. Nå legger jeg litt igjen. Er det ikke en person? Jeg sier at han er forlatt. Har vi noe sånn fast... Ok, longbow. Den kan være egentlig på nummer 2. Så hvis jeg gjør sånn... Jeg vet ikke om at han er... snill eller fredelig, så... Da tar jeg en god sjanse vi. Får si at det er... Ok. De er bandits. Det er greit å vite. Ok, kom an. Nei, bomma. Ok. Yay! Det var en fantastisk det. Så tar vi frem Iron Sword. Så er vi enige. Hvorfor stoppe opp igjen? Der ja. Veldig, veldig plagsomt akkurat nå. Sånn. Så tar vi oss med oss disse her nå. Lockpicks. Denne er faktisk bedre. Kanskje jeg skal gå for den i stedet. Ta vekk denne favorite, og så bruker jeg denne. Du har testet en plan. Var det mer? Ja, det var gull. Og så tar vi kanskje den som nummer 1. Har vi skjoldet nå? Nei. Det må vi jo bruke. Sånn. Ja, jeg hadde faktisk oppe skjoldet. Jeg tviler på at det er flere folk her da. Penger. Skal vi se, er det noe her oppe da, så jeg kan få nytte av? Jeg kjører ikke sånn. Mø? Ok. Er du... Ok, kom an, kom an. Jeg er ikke redd det. Kom an. Kom an. Kom an. Kom an. Sånn går det, vet du. Sånn går det. 3 gull. Og det vant. Ja, vent litt. Den er faktisk litt bedre enn det jeg har. Det er noe fancy. Da kan jeg kaste fra meg... Oi, hvorfor jeg gjorde litt da? Da kan jeg faktisk kaste fra meg det jeg har. Så jeg slipper å bære på så mye. Så bruker jeg dette her nå i stedet. Var det alt? Ja. Det var alt. Hvor mye kan du ha på meg forresten? 300? Og så... Nei, ikke kjokolade. Det tok noe lang tid det. Kiste. Gull. Ja, greit det. Skal tjene meg litt opp penger før jeg... tar veien til Whiterun. Men jeg skulle opp og hente en klo. Mener jeg på. Yeah. Det skal da bli kjekt. Jeg vet ikke hva eventyret som venter med, men som jeg sier, la eventyret starte. Jeg er klar for hva som helst, i hvert fall neste parten. Ikke noe drager i hvert fall. Litt annen stil er dette her som er rundt her. Liksom designet. Jeg er veldig sans for det, egentlig. Fantastisk. Dette var noe enormt drap. Det var noe sånn, vent. Det var noen her. Ok, dette her liker jeg ikke. Hvis jeg hadde vært det, så hadde jeg snudd. Hallo? Ok. Kom an. Kom igjen. Der fikk du. Level 2. Samme det om at han skyter på meg. Skal vi se. When your level increases, you must choose to insert your health, magicka, or stamina. You can also select a new perk at this time, or save it for later. Unlivable perks are highlights in each constellation. Ja, samme det. Det er med og engelsk, men jeg kan ikke. Ja, det går for helt, tror jeg. Så tror jeg vi skal gå for... begynner å bli svimmel allerede. One header, kanskje? Start med det. Ja, gjør det vi. Sånn, ja. Det var disse her som driver å skyte på meg, da. Kanskje jeg skal bare bli enig med dem, og så gjør det samme.
Nei, bomma. Selvfølgelig. Der ja, der var en troffe. Så gikk på piskelsa. Nei, kom an da. Måten jeg treffer på, så treffer jeg ingenting. Yes! Ja, kom an, kom an. Virkelig. Ok. Mm. Wow! Der var den her. Hvor er den? Ok. Hvor er det? Virkelig, klarer ikke å treffe han. Der ja. Kunne ikke man ha zoomet inn her da? Ja, det er jo ikke et våpen med sikte jeg har på her da. Virkelig, det ser ikke sånn at noen kraft når jeg skyter på han. Kom an. Begge to skyter like dårlig. Åh, treffer han. Hva er det? Hvis jeg faktisk gjør... Her? Nei. Kanskje vi løper fort bort og så ser hva han har for noe. Longbow. Hvorfor den var liksom bedre enn den jeg hadde? Det gir ikke meg noe mening. Sånn tok pilene han. Altså, det tror jeg gjorde rett i. Sånn.